on top of the world. Jeg heter Yusuf, jeg er 24 år gammel, og jeg kommer fra Ulsteinvik. Jeg er født oppvokst i Tanzania av foreldre som flyktet fra kriget fra Kongo. Og nå har jeg bodd i Norge i ca. 10 år. Det var egentlig ikke lett, fordi det var på en måte et helt nytt kultur å forholde seg til. Et helt nytt språk å lære seg. Men jeg må være veldig takknemlig, for jeg hadde veldig, veldig flinke folk rundt meg som lærte meg språk og klarte på en måte å skaffe meg venner. Så jeg hadde veldig, veldig gode folk rundt meg. Jeg studerer verden på lærer, og akkurat nå så jobber jeg i barnmennesker med utviklingshemma. Jeg er veldig glad i å jobbe med mennesker, og jeg liker å hjelpe andre folk som har behov for hjelp. Som person så vil jeg beskrive meg selv som en energibomba. En person med veldig masse energi. Konkurranseinstinktet mitt er veldig, veldig stor. I am born a winner. Jeg er på Paradise for å vinne. Jeg er en person med veldig masse selvtillit. Men jeg tenker at det er veldig bra på en måte å skille seg ut fra mengden. Jeg liker å ta på meg denne her lederrollen. Jeg liker ikke på en måte å bli styrt av andre folk. Jeg liker på en måte å ha styringen. Det er veldig viktig for meg. Hvis en andre person som prøver å være alfa når de er til stede, så kan det fort oppstå litt sånne konflikter. En kamp om dominanse. Det viktigste her er på en måte at man må kunne klare å være seg selv, og ikke tenke hva andre mener, liksom. Så jeg gir egentlig en blanke F i det.